Hei og riktig god tirsdag. Påska har kommet. Jeg er deprimert, og det har ikke akkurat noe med påska å gjøre. Jeg skal ikke snakke noe med, spesifikt om mine konkrete personlige grunner til å være litt ned nå, men i stedet for så skal jeg prøve å gjøre noe positivt ut av det på en annen måte. Jeg skal i stedet for å liksom gå gjennom forskjellige bøker og blogger og sånn, og finne lister over hva som hjelper andre når de er litt nedtrykt, så skal jeg nå lage en liste over over ting som kan hjelpe hvis du er litt nedtrykt. Jeg vil bare si at her er ingen fasit, her er mine personlige, her er det som der ute fra mine personlige erfaringer, og ja, nummer en, unngå å liksom bli avhengig av depresjonen din. Det er veldig fort gjort å bli når den først kommer, og liksom unngå å gi dine deprimerte tanker alt for mye oppmerksomhet. For eksempel, få ting ut, det er viktig. Men samtidig, ikke skriv den ene Facebook-statusen etter den andre over hvor kjipt du har det. Ikke skriv det ene blogginnlegget etter det andre over hvor forferdelig tragisk ting er. Det går an å skrive litt og sånn, men alt til en viss grad. Pass på at du ikke tipper over, for da blir du kanskje, da blir du kanskje fastlåst, og det blir en uvane som du ikke helt lagt bort, og ja. Nummer to, selv om du skal være forsiktig med å gi dine depresjoner for mye oppmerksomhet, så skal du samtidig få det ut. Du skal ikke ignorere dem, for depresjonene dine, de finnes, og du skal ikke ignorere dem heller. Så da er det viktig å få det ut. Hvis du ikke har noen du stoler på, noen du ikke føler at du kan snakke med, enten på skole, på jobb, hjem, så få det skrevet ned på et papir, i en dagbok, der, som du sørger for å ha oppbevart et sikkert sted, hvis du ikke vil at noen skal lese det du har skrevet ned. Ja, kort sagt, bare få det ut. Punkt nummer tre, aktivitet. Det er viktig å være i bevegelse. Det er ingenting som skjer av seg selv. Det beste hvis det er en ting, altså det beste er hvis det du plager seg av er noe du kan gjøre noe med der og da. Da må du konfrontere den saken. Uansett om det er en ting, om det er en person eller noe annet. Konfrontere problemene dine. Ikke vent på at ting skal gå over seg selv. Hvis det derimot er en ting som du ikke kan få gjort noe med uansett, så for Guds skyld, ikke sitt still og bare la depresjonene ta over livet ditt. Gjør noe du liker. Se en film. Gå deg en tur. Ta oppvaska. Kort sagt, bare vær i bevegelse. Ikke stå still. Ingenting. Absolutt ingenting skjer av at verden stopper opp. Punkt nummer fire, aksepter ditt eget tempo. Til tross for at jeg, som jeg nevnte i stad, til tross for at alt altså er viktig å gjøre ting, å være i bevegelse, så er ikke det samme som at du må gjøre ting så fort som mulig. Her kommer et bra uttrykk. Skynd deg sakte. For stress, det er ingen tjent med, absolutt ingen. De som sier det motsatte, det er folk som ikke tror noe på. Aksepter ditt eget tempo, aksepter aksepter at du ikke er supermann. Få ting gjort. Hvis det ikke er noe du må gjøre, så gjør noe likevel. Gå det, som sagt, en tur, se en film, ta, ja. Nummer fem, unngå usunnhet.
Det mange som tyr til selvskading, trøstespising, rusmidler, etc. etc. Når det gjelder selvskading, så har jeg vært borte der, det området selv. Og jeg har vært borte trøstespising, og jeg vil nesten si at trøstespising, det kan fort bli et slags måte å skade seg selv på, spesielt hvis, eller da er det jo hvis det er veldig sånn usunne ting, sånn som ja, alkohol, veldig mye sukker, snop, potet gull, for det kan hjelpe der og da, men i lengden så er det en jævla dårlig løsning. Det forstår alle oppåkående mennesker. De som ikke forstår det, de har ikke noe bruk for den videoen her, lel. Så gjerne trøstespis. Det kan du kan godt trøstespis, men da gjerne frukt, grønt, eller andre sunne ting dere forstår. Dere som er oppegående, dere forstår, som sagt. Hva jeg mener. Punkt nummer 6, 3 pluss 3 ting. Når dere skal legge dere, så tving dere selv til å tenke på 3 positive ting med dagen som har vært, og 3 positive ting med dagen som kommer. Det kommer en dag i morgen, du må tro og håpe at i morgen blir det sol. Ja, det ikke alle steder blir sol da, men du må håpe. Det det som du må håpe må leve. Hvis du har gitt opp håpet, da kan du like godt bare gå og henge det i boden. Så tenk, det trenger ikke å være sånne veldig store ting, for det kan være sånn, det kan være at noen har smilt til det, det kan være at hva du har spist på brødskiva, eller hva du skal spise på brødskiva. Det er så ofte så skal ikke så veldig mye til, for de små tingene i livet, dem kan du komme langt med hvis du bare fokuserer på det små. Hvis du virkelig jobber hardt og fokuserer på det bittesmå positive, så kan det kjempestore negative bare sånn forsvinne etter hvert. Du må tro på magi, og du må tro på håp. Jeg føler meg så... Hva hadde verden vært uten meg i dag? Og helt til slutt, ikke lat som... det har jeg sagt før i videoen her, ikke ignorer følelsene dine. Følelsene dine, de finnes. Selv om du går rundt og smiler og sier, jeg har det bra, så har du det likevel ikke bra. For du kan lure andre, men du lurer ikke deg selv. Du lurer ikke dine følelser. De er der, og du må erkjenne din egen tilstand, om jeg kan føle at jeg har brukt ordet der, og vær ærlig om ting, og rett og slett, ja, sant, bare vær ærlig, og så, igjen, ikke overdrev, men ikke si at du har det bra når du ikke har det bra, si at jeg sliter nå, jeg er deprimert, det er lov til å si det. Det er ingen, det er absolutt ingen her i verden som kan kreve at du skal si at du har det bra. Det er mange som forventer at andre skal høre at du har det bra når de spør om du har det bra, men det er ikke sånn det skal være. Du skal si, har det bra, så skal du si at du har det bra. Du skal ikke si at du har det negativt heller, det er ikke det jeg sier, men vær ærlig, ikke fake. For fake, det er, ja, nå blir det veldig mye repetasjon og ja, sikkert veldig mye klipping her. Men da håper jeg bare at alle får en så god påske som mulig. Kos dere, ta vare på dere selv, ikke drikk for mye. Helst ikke drikk alkohol i hele tatt, hvis dere har, ja, nå skal jeg passe på sånn at dere ikke tråkker noen på føten. God påske, og så er det blodvis.